Han har flekk på den nye jakka. Anna har få vekk hele pakka. Skrubb den grisen litt opp og ned. Vasken brette for ikke fred. Skrubb, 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 la oss vasken godt. Skrubb, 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 det blir helt rått. Skrubb, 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 for flekken bort. Og grisen er fri for all sin lort. Så, er flekken borte? Nei, men du er... Du er helgen! Oi da! Jeg vet ikke hvem som er sast, han eller flekken. Uansett, jeg skal ikke svikte ham. Jeg burde ha gjort dette fra starten av... Vaskeri. Ta det med ro, kompis. Jeg sparer ikke på noe. Vi skal bruke den beste maskinen jeg har. Jeg skal passe ekstra godt på denne gangen. Først legger jeg kjorten forsiktig inn her. Ser du? Det er veldig oppmerksomt. Så tar vi akkurat nok av dette vaskemiddelet her. Absolutt det beste de har. Ja, det er bra greier. Vi må ikke glemme tøymykner. Ja, mykner. Vet du, når jeg tenker meg om, kan man ganske mye om vasking. Og en spade full av møkk. Ja, en spade full av møkk. Stopp! Hva er det du driver med? Faen! Og for syre, hva med litt druejus? Er det druejus? Ja, og kaffe også. Nei! Sennep på ketchup, så hyggelig. Sånn! Sånn. Da kjører vi vei. Jakken min, hva har du gjort? Du kan takke meg senere. Du skal ikke kjøpe en ny jakke til meg! Du kommer til å bli min nye jakke!